Bare hold sig. Ja. Da filmer jeg nå, da. Å, der! Ja! Ikke faller ned. Ikke bra. Du prøver å gå opp der. Hæ? Å. Den er rann. Nå. Ja. Der, ja. Hold deg rekke nå, du sa. Ja, ja. Så Jan kan se når du kommer hjem. Sånn, ja. Oi, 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 oi. Oi. Nå skal vi se på om spiden, sa jeg. Og så fort! Ja! Filmer nå? Hæ? Oi, oi. Oi. Hva fort da? Du er flink! Ferdig nå! Ja.